Ribie, vi er noen av våre sommerguider her på Sæmi Sikte. I Jomma. Og i Elgjomma. Nå sitter vi i en gåtje som vi har her på Sæmi Sikte. Og det er en tradisjonell torvgamme. Hit tar vi med besøkende og formidler sørsamisk kultur, historie og tradisjon. Akkurat nå forbereder vi oss til å flytte inn i nytt museum som vil åpne i 2022. Så i sommer så får dere se litt av planene til det nye Sæmi Sikte. Vi viser også et utvalg av gjenstandene våre med tema gapta. Vi har åpent hver dag fram til 16. august, så ta turen innom!